Hei. Velkommen. Vi skal spille Minecraft. MTV Cribs. Gaming on the streets. Ja. Spise burger. Jeg skal ned for å spise burger på grunn av sånn videoen din. Det er sant. Det er kødvendig. Episk. Bra, stå på. Spis. Velkommen til Oslo, Martin. Altså... Bare åpne vinduet, så er hele verden for dine føtter. Kom inn da, dere. Ja, ok. Kom inn. Hey, what's up, guys? Martin har ikke internett. Men hvor lang er kabelen deres? Bro, se på kameraet mitt. Når jeg var på i Auschwitz, på omvisning, så det akkurat sånn her ut. Ok. Og det er jo på en måte voldsomt å si. Det er en uttalelse som kanskje får uttale, men det ser jo ut som et fengsel. Her ser du som her, ja. Her er det noen som har blitt seksjon 5, eller sånn. Det orker jeg ikke å tenke. Hvor er det vi skal? Hvilken seksjon er det? Vi skal mot den her, du går. Ok, vi skal den her. Ja, nødutgang. Ja, hvor er den? En liten lem. Oi, form for lem. Topp 10 lem. Penis? Nei, kan du ikke si. Lamineringspapir. Å, jøye meg. Vet du ha den? Ja, der er den. Nice! Hva er greia med sokker i sandaler, Martin? Det er komfortabelt, ok? Ja. Det er komfortabelt når de er litt ødelagt, da. Det her er gøy. Jo. Okay. Det er tid for å stoppe. Nå må du gi deg. Det er på tide å stoppe. Er du her der og bor? Velkommen, eller velkommen til meg. Åh, jeg kjente det var noe slett. Jentelusvarsel. Velkommen til badet. Folk bare, ting bare smeller i alle kanter her. Velkommen til badet. Yay! Dette er håndklet mitt. Ok. Dette er også håndklet mitt. Veldig bra. Her lukta det veldig rart. Veldig gøy dusj. Her er dusjen. Bra dusj. Lukta det veldig rart her, Eugenie. Ok, nå kommer vi. Dette er stua. Dette er min. Kaffe godt. Kaffekanne. Dette er kjøkkenet. Her lages det mye, for å si sånn, helstrøm. Nei, vet du hva, jeg har ikke fått en minutter på det. Jeg skal gå inn i karakter, inn i kjøleskapet, ja. Så kommer jeg ut igjen som jeg vil høre. Ok. Ok. Ja, ja. Nei. Oi, salami! Jeg er ikke kokken din. Der er rommet til Isak. Ja. Her kommer du ikke inn, så det er jo din. Vi har jo ikke kondomer her. Hvorfor har vi det? Det kan vi komme til. Isak, vi har jo ikke sex. Nei, vi er... Her er hjørnet. Det er ditt hjørne. Nei. Det var her når jeg kom. Det er et hjørne som bare var her når du kom. Og du har ikke visst hvor du skal gjøre det. Nei, det er riktig. Hva er dette for noe? Det er en liten peis. Har vi peis? Ja. Det er i sengen. Men er det her du skal... Er det her du skal gjøre? Ja, fordi den pulten blir for svær, på en måte. Så da får jeg bare nøye meg med vinduet så langt, og så får jeg pult med litt rom. Sånn som Martin sitter, det ser ut som han har damebesøk og ikke tørr, å make a move, liksom. Sånn. Jeg dør! Hitchhiker's Guide to the Galaxy, har du lest den? Nei. Har jeg sett film? Nei. Dette er en bra date. Shotglasset kjøpte junior, så styrer det seg. Det har jeg vært, faktisk. Ja, jeg også. Ja, selvfølgelig! Det gir mening! Her er LP-platten. Mozart. Eminem ass like that. Single. Så det er en sang? Det er en sang. Bli med meg. Ponye spiller. Ball. Hashtag abonner. Ja, den landet nesten på det. Haha, fysikal. Det er skilt for deg. Har du ikke byttet ut på 5 år? Vet du hva? Grafisk design er på en hard 0 av 10. Men de har brukt alle XP-poengene sine på å lage digg pizza i stedet for grafisk design. Fordi... Ja. Oi, hvem er han, kjekke fyr? Hei, faen. Åpne ikke. Du må rate litt, egentlig. Du griser på deg selv.
bro! Du får ny sandaler! Ey! Hvor lang tid tar for de ødelagt? Hallo! Du lek jo, Martin! Du, hallo! Hva er det som... Han har snoppet til 1000 abonnenter. Før august. Race til 1000 abonnenter. Hallo! Hvis jeg kommer til... Du må jo spør meg! Hæ? Hva snakker du om? Hvis jeg kommer først til 1000, eller hvis Andreas kommer til 1000, eller hvis Martin kommer ned til 1000, eller Tonje kommer ned til 1000. Du kan fortelle at jeg kommer ned til 1000 før dere. Tonje når 1000 først. Tonje, ja. Ja, det irriterer meg, Tonje. At jeg er sånn, ok, nå skal jeg grinde til 1000, og så er det sånn, heia bloggen, i dag har jeg laget en ny kanal, og så jumpser du på 1000 for meg. Det er irriterende. Isak skreller seg på 1000. Skreller seg? Nei, den som når 1000 sist av meg og Andreas. Nei! Shave av seg håret. Nei! Så folkens, abonner, og ikke abonner for Andreas. Abonner på meg også. All jokes aside, få både meg til 1000 og Andreas. Så hvis du ikke har abonnert på meg, abonner. Hvis du ikke har abonnert på Andreas, abonner. Jeg trodde det var deg, Jessica. Det er jo det er deg igjen, hva sånn? Vent. Hold up. Hva er det du sier? Ja! Det der er, hun der i Celine. Andreas, hva ser du etter en kvinne? Jeg ser etter... Du vet akkurat hva du ser etter! Ja! Silikon! Nei, jeg ser etter en som kan lage mat. Jeg skal vaske klenene mine. Ser du det mamma, eller hva det er? Ja. Topp 10 kvinner med Martin. Ja. Nummer 10, grå Arne Brundtland. Nummer 9, Madonna. Nummer 8, Ariana Grande. 7. Eva, hva heter hun? Eva Brown, kan jeg ikke si det, ikke det. Andreas, hva tror du du har som en kvinne ser etter? Humor, skjerm. Åpne min farge. Hallo, hvis åpner. Hæ? Min faen. Åh, jeg føler så jævla alle fucker meg. Skamjentene gikk forbi. Ja. Og du bare ser min naturlige brunfarge, og bare det. Gå bort og snakk med dem. Jeg var kul. Nei, gå bort, ja. Er det egentlig feil å si at Anne Frank var en av topp 10 kvinner noensinne, eller? Nå snakker vi om Anna. Jeg må spørre om en ting. Trodde du det var topp 10 diggedamer? Nei. For da er det feil for Anne Frank. Jeg tror det var 14. Jeg kan ikke gitt av med det. Jeg tror ikke du trenger å forklare det. Ok, jeg bare hvis du skal inkludere dette, vær så snill inkludere dette også. Ja. Jeg kan alle katterasene i hele verden. Og jeg kan nevne dem på ett minutt. Spark den så høyt du klarer. Åh? Ja. Det er ikke sparking. Det er kringkasting om en time. Skal vi gå da? Vlog takeover! Hold dem! Nei, men jeg må jo si hei først! Nei, jeg trenger ikke hjelpe deg! Jo! Du har ikke 1000 abonnenter engang, hæ? Hei alle sammen, jeg er her med vennene mine. Au! Jeg lover, jeg blir ikke mobba, selv om det ser sånn ut. Jo bra. Så, nå skal jeg filme av vennene mine. Det var det jeg hadde for i dag, og det var vennene mine. Jeg håper at dere alle har en fin dag. Og husk å abonner på han der, Isak. Det er viktig å støtte de fattige. Vel, det heter. Peace out. Ha det, alle sammen.